anbefale den gode maisen. Venner, vær på fokuset. Klokka to er nær. Jeg kan føle det. Dette er tåpelig. En time er ikke et fysisk objekt. Hva ser du ut som, liksom? Ja, den ser ut som klokka to, din tøysnopp. Ja, klokka to ser ikke ut som noen ting. Der er hun! Wow, jeg har tatt feil hele tiden. Jeg kan ikke tro at jeg stolte på bønder. Det kan skje den beste av oss. Hvem? Hva gjør dere her? Redder tida, venn. Nå får vi deg tilbake der du hører hjemme. Bare en liten maiskolbe som proviant. Nei! Vel, vel. Rotterjogerne. Så, det er du som er bonden. Det stemmer. Per Olsen er navnet. Ja, ja, også. Vi bønder fant opp sommertid for å ødelegge for søvnen til folk som er hevn for at dere spiser alle grønnsakene våre. Det er vi som dyrker jorda. Det tar måneder, ikke sant? Og så bare spiser dere dem. Det er ikke akseptabelt. Vi skal få en slutt på denne tiden som blir hoppet både her og nå. Dere tror dere kan ta meg? Jeg er Per Olsen, din tulling. Og på denne gården har jeg en herr. Ja, ja! Med et nøff-nøff her. Og et mø-mø der. Her et klokk. Her et klokk. Overalt et klokk-klokk. La oss vise disse her inntrengere hvordan vi gjør det her på gården. Ta dem! Han kaller på hunden sin. Og bingo, hva er hans navn nå? Bra forsøk, hipstere. Men denne timen er min. Gjør kort på den, bingo! Dum som trodde vi kunne gjøre jobben for sommer og redde timen. Nei! Min gamle fiende! Å, gås av meg, nå skjer det! Det er sommerfri! For en vakker avslutning! Lei for at jeg ikke trodde på dere. Jeg mener, hele greia hørte så teit ut. Men jeg burde kanskje ha skjønt at jo dummere noe høres ut, desto mer ekte er det. Bingo! Klikk på linken i beskrivelsen for å besøke Cartoon Networks hjemmeside.